men Hege har gjort en fantastisk jobb og gjør en fantastisk jobb. Og det litt merkelig at den jobben som Hege har gjort i alle sammenhengene blir mer akseptert og mottatt i andre land enn det de gjør i Norge. Men det ganske typisk. Hege, vær så god! Hege Storhaug, du har nettopp holdt et foredrag om innvandringspolitikk og integrering. Hvordan ser du på at Human Rights Services nå på en måte blir en del av programprosessen til et politisk parti? Det hadde passet oss utmerket om vi kunne få vært det for alle partiene i Norge. Det er mitt svar. Per Sandberg, nå er vi for alvor i gang i Drammen. Og så har dere valgt å invitere Human Rights Services. Hvorfor det? Jo, nei, men det sier seg selv. Vi så den mottakelsen som Hege Storhaug også fikk. Det er en bekreftelse på at det er med innvandring, asyl, integreringspolitikk, flyktningepolitikken, en meget viktig sak for partiet vårt. Og det er klart at Hege er jo inn på nesten samtlige av de områdene som vi har hatt fokus på også gjennom både programarbeid, men også i stortingsgruppa vårt gjennom en 6-7 år. Og det er klart at jo flere støttespillere vi har av eksterne krefter, hvis bedre vil vi, ja, raskere vil vi lykkes, tror jeg. Hva var viktigst for deg å få fram under dette foredraget? Det viktigste er å få fram at det går an å legge om innvandrings- og integreringsskuta slik Danmark har gjort det. Og FRP's politikk ligger veldig tett opp til VK-regjeringen i Danmark. Og der kommer de nå med veldig gode resultater etter å ha hatt en ny politikk i rundt 6 år. Hva vil du si er den største svakheten ved dagens innvandringspolitikk? Det er at den legger, for å si det sånn, det er fri flyt inn av nye ektefeller pluss asylanter som ikke har beskyttelsesbehov. Og så er det fri flyt ut av Norge av vergeløse barn og unge. Og i Hege Storhaug og Human Rights Service gjør en formidabel jobb. Det er bare så synd at arbeidemmers blir mer prisgitt i Danmark for eksempel enn det gjør i Norge for eksempel. De innspillene hun nå har kommet med, hvordan vil de bli tatt videre i prosessen? Ja, nå er det jo sånn at det aller meste er faktisk ivaretatt i forhold til det som Human Rights Service og Hege Storhaug er opptatt av. Noen små nyanser har vi i forhold til det her med helseundersøkelser, søskenbarn og så videre. Men jeg ser ikke bort ifra når Hege nå har holdt dette foredraget her, så vil vi få noen nye innspill fra tillitsvalgte og folkevalgte som er med på konferansen i helga. Jeg ser ikke bort ifra det.